Da skal vi starte med nytt tema i samfunnsfag. Og denne gangen skal vi lære om oppbyggingen av velferdsstaten i Norge. Altså hvordan velferdsstaten ble bygget til å bli større og større, og fram til hvordan den er i dag. Vi skal etter hvert også se på hva vi tenker at kan skje med velferdsstaten i Norge i framtiden. Når vi skal begynne å snakke om velferdsstaten i Norge, så starter vi med tiden etter 2. verdenskrig. 2. verdenskrig er slutt i 1945, og årene 1945 til 1965 kaller vi etterkrigstiden. På denne tiden, etter 2. verdenskrig, ligger Finnmark og Nord-Troms i ruiner. Hele Honningsvåg, som vi ser på bildet, er bombet i stykker, og det eneste som ikke er brent eller bombet i stykker, er kirken som vi ser bak på bildet. De husene dere ser på bilder, det er sånne midlertidige brakker som ble bygget raskt, men etter 1945 så begynte man å bygge opp ordentlige hus igjen. Etter 2. verdenskrig så var det mange land i Europa som hadde dårlig råd og som hadde lite varer som menneskene trengte. USA bestemte at de skulle sende penger som lån og gaver til en del europeiske land, blant annet Norge. I tillegg så sendte de med fly eller båt varer som var vanskelig å få tak i, for eksempel ris og sukker eller kaffe. Og mine besteforeldre, de kunne fortelle om matvarer som de fikk etter krigen, hvor det var merket at de var fra USA. Etter krigen så må politikerne i Norge finne ut hvordan de skal bygge landet opp igjen. Alle partiene blir enige om noen ting som er viktige for å bygge opp Norge. Dette kaller de for fellesprogrammet. Fellesprogrammet er de tingene, de politiske bestemte tingene som alle partiene er enige om, at uansett hvem som kommer til makten, så er det dette de skal jobbe med. Og det er å bygge ut industrien, å skaffe nye arbeidsplasser, og at de må rasjonere matvarer. Å rasjonere matvarer betyr at man ikke kan dra og kjøpe så mye man vil av alle ting. Så etter krigen så trengte man å få beskjed, eller man fikk et brev eller et ark hvor det sto hvor mye sukker, hvor mye mel, hvor mye kaffe man hadde lov til å kjøpe. Så hvis det var en familie som hadde mange barn, så fikk de lov å kjøpe mer, mens hvis det var en som bodde alene, så fikk de ikke kjøpe så mye. Det var for at alle skulle få. At ikke noen skulle kjøpe alt, og at ikke, så ikke alle, ja, så man skulle dele. Johan Nygaards Vold var politiker for Arbeiderpartiet, og han var statsminister før krigen, og han ble på en måte værende, selv om han ble tyskerne bestemt i Norge, så hadde man ikke noe nytt valg, så han var egentlig statsminister gjennom krigen. I 1945 var det valg, og Einar Gerhardsen fra Arbeiderpartiet ble valgt som statsminister i Norge. Johan Nygaards Vold er han med brillene på høyre side, og Einar Gerhardsen er han på venstre side. Arbeiderpartiet med Einar Gerhardsen som statsminister hadde en del bestemmelser i sin politikk om hvordan de ønsket at Norge skulle være fremover. Han og Arbeiderpartiet ønsket sterk statlig styring, altså at staten skulle bestemme og eie mye. De ønsket likhet mellom folk, at det ikke skulle bli store forskjeller, noen veldig rike og noen fattige. Nei, de ønsket at de fleste skulle være ganske like. De gikk til valg med å si alle i arbeid, altså de ønsket å skape arbeidsplasser for alle. De ville ha et offentlig helsevesen. De ville ha gratis skole til alle. Og de ville ha høye skatter for å kunne betale for de andre tingene som de ønsket. Einar Gerhardsen
var statsminister i Norge i ca. 17 år. Det er veldig lenge. Og fordi han bygget opp landet etter krigen, så blir han av mange kalt for landsfaderen. Det betyr pappaen til landet. Han var populær fordi han ville ha likhet mellom folk, og han klarte å bygge Norge opp til å bli et bedre sted å bo enn det det var før 2. verdenskrig.